Karsten Hansen var med i motstandsgruppa Osvald-gruppa under krigen. Han ble arrestert og torturert, og havnet på dødscelle på Akershus festning i Oslo. Her er han tilbake på sin dødscelle i tårnet, der han satt for mer enn 75 år siden. Her inne satt jeg i 8 dager. Ja, det natt og dag, det var jo ikke så... Det er vanskelig å beskrive i grunn, da. Men vi fikk jo dagene til å gå, da, men de kom jo om morgenen og delte ut varm surrogatkaffe. På ettermiddagen så fikk vi en liten brødskalk, en liten smørklatt på. Og det skulle jo være til kveld og dagen etter. Og så fikk vi da litt middag midt på dagen. Vaktmannen kom inn her og satte på meg håndjern foran, hendene foran. Og så ble jeg ført ned til en bil og kjørt til Victoria terrasse. Og der stod jo han som skulle forhøre meg klar, og tok imot meg. Da han hadde fått ham med håndjernet, da, så sier han som skulle forhøre meg at «Stell deg der borte, ta til deg skjorta, jeg skal skyte deg». Men, du skjønner, jeg hadde hørt historien til han Andresen som satt her borte. Jeg hadde fått greie på det her, så jeg hadde laget det en historie. Og jeg sa det at han ville ha greie på det og det. Nei, så jeg har ikke noe interesse, har ikke noe greie på det. For jeg var mer interessert i å være ute i naturen og være fisk og fly på jakt og sånn. Ja. Han begynte jo å sparke meg på skinnlegga. Og det var jo det som var det vonde. For det slo jo svære kuler opp på skinnleggen. Og da jeg kom hit igjen, så var det ikke noe plaster eller noen som stod og ledet meg her. Da var jeg bare rett inn på cella og låse på det. Så jeg måtte jo bare gå her med mine sår. Så han presten som kom her, han kom jo, kan si, mellom måltidene og sånn. Jeg forstod at det var noe spesielt. Så presten kom inn her og hilste på meg, og så fikk jeg... Ja, det er jo greit at jeg fikk besøk, da. For det var ikke vanlig det å få besøk av folk utenfor fengselsmurene. Så fikk jeg denne boka, og det har jeg jo da i ettertid fått rede på at det var kun for de dødsdømte fangene. Han fikk lov til å komme inn her og besøke. Det var ikke hvem som helst som kom inn her og kunne besøke oss. Og spesielt kan du si her i dette tårnet, for dette var jo et spesielt fengsel i fengselet. Dette der bålet der er ikke sånn som det var, vet du. Dette var løsbål. Ja. Jeg satte bordet bort til vinduet, og så
sto det oppå det, og så kunne jeg prate med sidecellene. Altså var det naboen, kan du si da, på begge sider. Så jeg pratet mest med han Bråten, kan du si her, som satt på venstre siden. Det er jo dette som er kommunikasjon mellom de andre fangene, da. Her satt jo et sånt lokk på utsiden, så han fangvokteren skulle bare, når han kom og gikk her, så kunne han bare ta opp lokk og se inn til fangen. Jeg bare tredde fingeren gjennom, og det brukte vi som et tegn på at nå var vi på lufta. Vi bare slo i det lokket, og da kom de til dørene. Veldig fint talerør. Karsten Hansen var med i Vågårdsgruppa, i den kommunistiske motstandsbevegelsen Osvald-gruppa under krigen. Under en dramatisk razzia den 9. juni 1944 ble 70 motstandsmenn arrestert i skogene nord for Hønefoss. Karsten var da bare 18 år og ble arrestert sammen med sin bror Reidar. De ble begge plassert i Kruttårnet på Akershus festning i Oslo. Her ble de farligste motstandsfolkene plassert. Under tiden i arresten ble Karsten fraktet til Victoria terrasse for avhør, der han ble torturert. Hans bror Reidar, som da var 20 år, ble skutt på Trandum den 5. september 1944. Etter krigen fikk de som var med i hjemmefronten heder og ære. Men de som var med i Osvald-gruppa fikk liten eller ingen påskjønnelse. Selv om de faktisk gjennomførte flere aksjoner enn hjemmefronten, og utførte blant annet likvidasjoner etter oppdrag fra hjemmefronten. 35 av gruppens 200 medlemmer falt i kamper eller ble henrettet. Asbjørn Sunde, som var leder av gruppen, ble etter krigen rettsforfulgt og dømt til 8 års fengsel for landssvik. Først i 2013 ble Osvald-gruppens medlemmer hedret av den norske regjering, av daværende forsvarsminister Anne Grete Strøm-Eriksen, for sin innsats. Da var de fleste døde. Karsten overvant traumer fra krigen med blant annet oløping, og var Norges eldste aktive sjakkspiller. Han døde 96 år gammel den 23. september 2022.